Da begynner vi å nærme. Over kneika her nå, så går litt høyere her rett frem her, og så kommer jeg til utløpet. Ja. Ja. Her faen jeg frem. Se på hva jeg skal prøve, det der. Det var spektakulært. Føles vildmark. Ja, vildmark, ja. Hva er det du har, Lars Thomas? Her blir det bra. Det saker. Monsterfisk. Han stupte ut av vannet når han kom født han. Jeg har ikke hov. Jeg
Fy faen for en slåss her. Å fy faen. Det rått, rått. Fisk! Han har Lars Thomas fått fisk. Seks, 600 gram eller noe inne her. Nydelig fisk, Lars. Fy faen. Jeg tok på en sånn flueliggende sluk. Skal du det? Fy faen, alt det. Ja, jeg får prøve store flukken, så jeg tar en 6 gram med sånn flue til. Yeah. Det kan sikkert funnfekte her, da. Pong, du sa det. Rett for jeg så det nå. Den er jo åt på. Jævlig bra. Fy faen, hva fin fisk er det oppe her. Jeg må ikke vekte alt, da. God fisk. 640 gram.